Fått tak i den her, eller? Hei. Ikke så høy i hatten nå, ikke? Ikke så høy i hatten nå. Hei, tørka deg litt. Sett deg. Ja. Sett deg. Tre fittår til venstre. Skal vi stikke den? Gattaraks. Det er greit da. Det er mine vrien. Oi, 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 det er avansert. Skal vi stikke, eller? Hva lukter her? Hva som lukter? Angst. Det lukter angstsvette her. Gi faen da. Av og til så lurer jeg virkelig på deg, Ingrid. Jeg lurer på om du er en jævel, eller om du rett og slett bare er dum. Det er bare 4000 spenn for et jævla spann med roet noe. Hva faen er det da? Hva gjør vi? Fryseboksen. Fryseboksen? Skaden har allerede skjedd. Noen må jo drive businessen videre. Hvis vi bare sørger for å betale alle regningene, så er det ingen som kommer til å merke noen ting. Jeg skal vedde for at Gamla hadde flere 100 kunder. 100? Men se på dette her, Ingerøy. Hva sier dette her for noe? Hm? Nettverk, stabilitet, profesjonalitet. Men vi er ikke mordere. En av oss er nok dessverre det, ja. Strand, Nykland, Flo, Offside! Offside! Åh! Oi. Ikke engang det. Ikke engang en gammel kjæring klarer det. Hæ? Har du mistet grep for dette her? Folk spør meg hvorfor jeg gidder å ta med deg, liksom. så sier jeg bestandig at Ingerøy, han kan sine ting, han. Hva faen skal jeg si når folk begynner å le bak ryggen min? Vi drar, da. Vi drar, altså. Vi stikker, altså. Stein, vi stikker. Beina mine er borte. Nei, da du har... Stein, kom igjen, da. Jeg har ikke følelse i beina mine. Stein, vi drar, da. Jeg har ikke noe kommet ut, det. Det er det rosa. Det er det rosa for føttene, ikke det gule. Er du døv, eller?! Det er greit. Det er ikke snuten. Du gjør nøyaktig sånn som du pleier. Åpner, hilser og sørger for å få vedkommende bort. For vi vil jo absolutt ikke ha noe besøk, vi vil vel. Skjønner du hva jeg sier? Hæ? Men du liker vel kåken, Ingerøy? Jeg får nøye så mye stasje. Det er bare Antonsen fra over gangen. Hva faen? Han besøker meg hver dag. Hva faen? Sett deg. ...for 9 år siden. Vi greier å roe oss ned, og nå går fullsteden i dårlig husbordkjent. Tyskerne har jo vært på Ullevål mange ganger, og spilt oss ut. De som er noe eldre vil huske kampen i 71, da vi vant det med... Løte? Faen er du for en, da? Sukker. Det er bartlen, da. Du ser ut som en kineser, da. Sukker? Ja, takk. Er du blitt jente, eller? Løte? Ja. Du har ikke en hammer også? En hammer? Jo, det tror jeg nok. Ja, min mann hadde jo en riktig flott hammer. Den ligger vist i kottet. Skal jeg gå og se efter? Ja, hvis det ikke er for mye bry for deg, så. Nei, langt ifra. Gi faen, Stein. Jeg har også hammer. Jeg er komplett sett med fastnøkler. Altså en elektrisk drill. Bosch, tysk. Nei takk. Enkle menn foretrekker enkle redskaper. Ikke sant, Ingerøy? Tyskerne kan det der med kvalitet. Jeg husker Narvik. Hvorfor ikke å snakke om Stalingrad? Vi holdt jo på daue og sult alle sammen. Men dem ga seg ikke. Dem kom igjen, bølge etter bølge. Nordmateri hadde fått granatsplint i skulderen, men en kamerat dro meg bort. Ja, kunne stole på folk den gangen. Stolte på at de gjorde den jobben de var satt til. Nå er det bare homofile innvandrere, narkotika og fotoma og kobola! Men, hva er det du? Hva er det du? Hva er det du? Hva er det du? Hjelp av oss deg! Kom igjen! Faen! Ikke dårlig. Kretsmøster er mellomvekt i 53. Jeg må på legevakt, da! Det kom jo ikke noe bilde, jo. Det er bare tull, det der, jo. Hammeren er ikke å finne. Snart hele kampen gått. Faen! Dritgreier. Må gjøre veldig, veldig bra. Han bare gjør seg til. Jeg går på legevakta, jeg, altså. Jeg går, altså. Da går jeg. Jeg sa at jeg går, altså. Ha det. Vi får håpe at det ikke er alvorlig, men bæres altså ut her, og vi må ha en erstatter for Steffen Iversen, som vi virkelig hadde trengt til denne kampen på Tusculan. Så. Jeg er nødt til å ta i litt, skjønner du. Det er greit. Jeg fikk ikke skjømme sinne, det var noen der. Pappa, du! Jeg fikk ikke skjømme, det var noen andre der. Jeg vet ikke på kampen, jeg tok de kurene ikke taget. Jeg tar for jeg på det. Hva var det du ga meg, sa? Gattaraks. Hvor mange da? Vet ikke, 3-4 stykker eller sånn. Det er dritheftig, men du skal være jævlig forsiktig med det, for i statene så kaller det bare for rhino-killers. Rhino, er det flodhest, eller er det neshorn? Jeg greier aldri å vite hva. Jeg tror det er neshorn. Hva faen? Jeg har mistet følelsen i føttene mine. Fy faen meg at pikken min er på tur til å domme hvordan. Flytt deg da! Flytt deg fra bildet! Idiot! Blir det til aftens? Du spiller jo for TV-en! Du kjemker bildet! Du går vekk da! Gå vekk! Det er ok. Flytt deg! Har vi bestilt noe mat, eller, Stein? Hei. Hvem faen er du, da? Hæ? Hvem er du? Jeg lager over maten. Lager over maten, da, for faen! Faen! Hva faen er det, du? Hva faen er det du driver med, hei? Stopp det her! Hei, Tjønn! Kommer du med god mat til oss igjen? Takk skal du ha. Takk. Er det ok, eller skal mitt Tjønn fikse den? Nei da. Roy Inge, kan du være så snill å finne frem med et brett med ketogan? Og så 3 rå hypnol. Jeg gjør som han sier da. Ja, nå må dere ikke være beskjedende, gutter. Nei. Han har en liten evne, så distansen ut, og vinner til slutt. Håper det smaker. Roa er fram. Og skuddet fra start går over. Hva faen til trafikka? Har du glemt noe, eller? Du faen! Du jævla fitta! Du fucking! Hva? Ingen respekt, Mr. Schunk! Prøv at Mr. Schunk har sin egen medisin, hva? Försöker göra Mr. Schunk sjuk, va? Sitt ner! Sitt ner! Ja! Ja! Ikke så høy hånd nå, nei! Ligg stille med deg! Hæ? Ligg stille med deg selv! Legg deg ned, sier jeg! Du slapp og smaker jo egentlig som fittesaftater, vanilla så helste hore. Hvert sånn snakk mens vi spiser. Det er høyt nå, da. Vi hører en lyd fra deg! Hvis jeg hører en lyd fra deg, så skyter jeg deg rett i hodet. Ok? Jeg skyter deg rett i hodet der. Yes. Nesten tilbake til gode, gamle takter. Gode, gamle Ingerøy. Fantastisk vinter, det er så morsomt å ha det på landslaget. Han demonstrerte jo allerede under Eger Olsen i 1991-sesongen, og her ser vi hva Elisabeth er. Det er en fantastisk spiller han har jo. Så er han. Han skårer. Ingerøy tar her nå. Han skårer i Her er min søster, Elisabeth, og det er på bryllupsdagen. Det var kusinene våre. Jorunn. Og der. Tenk å leve uten en familie. Uten noen å være glad i. Hva slags liv er det? Åh, helt meningsløst. Det er helt bortkastet. Ja, bortkastet er det. Men her kan du tro at vi hadde det morsomt. Vi var en hel sommer der. Der var det et lite hus som vi fikk leie. Og der var det en ukkestur. Men det var bare sølevann. Og en annen gang så fant vi sånne fryktelige sopper. Og så skulle vi lage soppesuppe. Ja, det var en ordentlig fin sommer. Snur seg og skyter! Ja! Den satt! Steik i veien! Nyttårskangrep. Fin ball frem til Roland Reflo. Alene med keeper. Skudd utenfor! Nei! Du må lære å chillen. Tenk på rennende vann. Nå puster du inn gjennom nesa. Hold kjeft! Hold kjeft! Hold kjeften på deg. Ja. Og det er Vekstgaten 39, over. Ja, vi er på plass, sa jeg. Jævla jalla folk. I stasjonen! Hva er det? Det er snuten. Det er snuten. Det er snuten. Det er snuten nå. Jeg beklager, vi hørte ikke at dere banket. Min mann er tunghørt, skjønner du? Demp TV-en! Dette er mine to sønner. Dette er Stein, og dette er Roy Inge. Dere holder i ro. Ser man det, ser man det. Tenk at vi skulle treffes her, ja, tingling. Tenk det. Nei, det er et misforstånd, ja. Misforstånd, misforstånd! For mye nudler, ikke sant? Dette er tysk maskineri på sitt beste. Det er viljen å vinne, det er presisjon, de er effektive. Og det er frispark for Tyskland like utenfor... Kan du kjøre deg på legevakta, så noen får sett på... Det går bra, det her. Av og til er flaks det eneste man har. Eller uflaks. Rasser de banen her igjen, Stein? Vet du hva det er, Stein? Vet du hva det er, Stein? Vi er sånn to sånne kinesiske figurer med sånn yin og yang. Vi har kung fu. You wanna fight? You wanna fight me? I wanna fight me. I wanna fight me. You wanna fight? Jeg foretrekker å se på deg som min venstre hånd. Hørte du det, gamle far? Hans venstre hånd. Hans venstre hånd. Jeg bruker den til å tørke meg ræva med. Men det betyr vel ikke at den er mindre verdifull av den grunn? Er det vel? Er det vel? Norge avverger det angrepet elegant. Ballen befinner seg midt på banen, og skal vi vinne så må vi få den ballen fort fremover. Et flott sådan. Og Strand dytter ballen. Bestefatteren hadde en sånn gård, vet du. Og så hadde han en gris. Vi er på overtid. Jeg går og setter over litt mer kaffe. Bra, Norge! Vi er best! Hør ja. Nei, se! Der går man! Jeg tror han lå i den nederste kjøkkenskuffen. Tenk det. Der har den ligget hele tiden. Har dere fremdeles bruk for den? Nei. Jo, det hadde vært fint det. I faen hans det. Faen. Her ligger et helt imperium på føtta dine. Er du klar over hva som kreves for å bygge opp noe sånt? Talent. Risikovilje, kapital. Hva sa du? Jeg sa ingenting, ja. Så gjør jeg det. Jeg gjør det. Ja, du sa det selv. Takk skal du ha. Jeg tror ikke Ingrid Korsnes for Ingrid. Som primater er også vi en del av dyreriket. Ja, genetikerne hevder at vi har opp til 98,7% av vårt genmateriale til felles med sjimpansene. Men forskning har også avdekket andre sider. Sider som kanskje ikke helt passer til våre romantiske oppfatninger av naturen. Hvor mange leger var det du hadde, sa du? 11 i denne bydelen. Pluss noen og 30 rundt omkring. Og så har jeg jo noen venninner. Stabile forsyningslinjer. Riktig. Hvordan tror jeg ellers at vi greide oss med El Alamein? Men... Fryseboksen. Fryseboksen? Ja, inntil videre. Skaden har jo allerede skjedd. Men... Inger og han merker ingenting. Han vandrer barbeint blant de salige. Tror du det? Ingerøy. Han er i Sanadur. Sanadur? Overleven gjelder bare ett prinsipp. Survival of the fittest.